My. Hola, ¿qué te dice? Let's go, just Dingo. Come on, come on. Come on, come on. Come on. Ja, wieder dich. Na ja, wieder dich. Gib mir ein paar. Gib mir ein paar. Komm her. Wieder dich. Komm her, flink. Dingo. Nej, kom hit. Nej, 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 nej. Kom hit. Kom hit. Kom hit. Kom hit. Sonja. Så flink. Det är alltså det värsta. Det är ju stinkigt. Det går bra. Sånn. Flink! Så flink! Oi, oi, oi! Nå var det fælt. Jeg skjønner det. Nå går dusj. Takk. Oi, så flink! Oi! Kublett skal jeg ha på en sjappo. Det er godt, det lukter godt. Ja, så må du. Kom hit. Jeg skal bare gå inn her. Du flink, Izzy. Kanskje du får deg noen bom etterpå? Ja. Nei, oi, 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 kom tilbake. Du, fôr i deg sjampo, du, vet du. Nei, ah, du vet det. Kom, Izzy, oi.
på dette her. Kom da. Izzy, kom. Kom hit. Kom. Kom. Så ikke på meg, nei. Kom da. Kom her. Flink. Ikke for all din skyld, bare vann. Kom hit. Kom. Kom.